Er du elektriker? Vi i BB Elektro, vi trenger en til på laget. Er dette jobben for deg? Hos oss får du en hverdag hvor ingen dag er lik. Fra flotte dager på sjøen i egen firmabåt på vei til oppdrettsanlegg. Det er de flotteste arkitekttegnede hytter og hus. Og til de nymoderne landbruksfjosene blir han aldri lei av hverdagen som elektriker i BB Elektro. Hos oss får du muligheten til å ta ansvar og har påvirkningskraft i avgjørelser som blir gjort i firmaet. Så kom og søk hos oss hos BB Elektro.